Hei og velkommen til en ny video her på Sangfugl. Dagens video kommer til deg i 2 deler. Den første delen er en bitteliten reklame for firma.com som har vært så elskverdige å sende meg disse brillene. De har vært helt uvurderlige i sommer på grunn av denne lille funksjonen her. De er magnetiske, og speilglassene gjør at det er skikkelig deilig å sitte ute og lese i en lys bok, selv om den har hvite sider. Jeg blir ikke blendet. Så endelig har jeg kunnet lese ute i sola, og det fører meg til del 2 i denne videoen, som er mitt valg for sommerbøkene 2017. Første sommerboken er Fangirl av Rainbow Rowell. Den heter det samme på norsk, og det er en ungdomsbok, eller en young adult, new adult bok. Først må jeg si at denne boken appellerer jo veldig til meg, som har hatt mine fangirl-øyeblikk. Boken handler om Kat som skriver fanfiction til sin desidert favorittserie, Simon Snow, som har slående likheter med Harry Potter. Boken har 2 parallelle historier. Den ene er Kat sin fortelling, og den andre er den fanfiction som hun skriver om Simon Snow. Og disse Simon Snow-scenene er veldig gode til å liksom dele opp serien fra det liksom søte og quirky som er Kat, til å være litt mer sånn spenning, actionfylt fantasy. Så det blir en god blanding der i boka. Kat selv har akkurat begynt på college og kjenner på hvor vanskelig det er å flytte hjemmefra for første gang, og hvor vanskelig det kan være å balansere det gamle livet med det nye. Boken handler ikke så mye om fandom som den handler om Kat sin reise til å bli voksen. Den utviklingen som skjer, det som man på engelsk kaller coming of age. Det er en supersøt bok om å begynne på universitet eller college. Og hvis du er liksom ferdig med videregående eller siste årene på videregående nå, så er det en perfekt for deg. Neste bok heter Fordi du ser meg av Jennifer Niven, og på engelsk heter den Holding Up the Universe. Boken handler om Libby som akkurat har begynt på offentlig skole. Hun har slitt med ekstrem fedme i mange år, og det har gjort at hun ikke kom seg ut hjemmefra, så hun har vært hjemmeskolert frem til nå. Den andre hovedpersonen er Jack, og han har tilsynelatende alt han kan ønske deg i verden. Han er på fotballaget, han er populær i klassen, han har mange venner, og han har en hemmelighet. Han lider av ansiktsblindhet, og kjenner ikke igjen noen han møter, ikke engang familien sin. Begge hovedkarakterene sliter med en overveldende følelse av isolasjon, og kapitlene er skrevet fra deres synspunkt. Ett er Libby, ett er Jack, og så bytter det på gjennom hele boken, og da får man være med på deres emosjonelle utvikling, og det synes jeg var veldig spennende. Og i tillegg så er det en supersøt bok. Så den er veldig verdt å lese. Neste bok er Simon og Homo Sapiens-agendaen av Becky Albertalli, eller på engelsk Simon vs. The Homo Sapiens Agenda. Det er en charmerende bok om en gutt som forelsker seg for aller første gang. Ikke bare er det et tema som jeg føler er underrepresentert i ungdomsromaner. Simon er også homofil, og det legger et litt ekstra press på hans første opplevelse med kjærlighet og forelskelse. Boken starter med Simon som har chattet med en fyr veldig lenge, men de har begge vært anonyme. Boka blir nesten liksom en krim når du følger Simon på jakten etter hvem denne anonyme personen som han har forelsket seg i over nettet kan være. Den siste ungdomsromanen i denne samlingen er The Upside of Unrequited av Becky Albertalli, samme som har skrevet den forrige boken. Boken er ikke oversatt til norsk ennå, men den kom ut i 2017, så det kan jo hende at den skal bli oversatt. Titelen kan oversettes til fordelen ved å ikke være gjengjeldt. Noe som refererer til hovedkarakteren Molly, som aldri har turt å si til noen at hun har vært forelsket i dem, og aldri har opplevd at noen har sagt til henne at de har vært forelsket i henne. Dette er en herlig ungdomsnovelle om familie, kjærlighet og om angst. Historien er skapt rundt tvillingparet Molly og Cassie. Det er Molly som er hovedkarakter og forteller. Jeg synes boken er veldig charmerende i sin skildring av første forhold, vennskap, mental helse og LGBTQ+-saker. Alt i alt så synes jeg det er en veldig feel-good-bok. Nå skal jeg snakke om en krimbok som jeg har snakket om før. Den er fremdeles en av mine favoritter. Det er Jeg er Pilgrim av Terry Hayes.
eller på engelsk I Am Pilgrim. Dette er den eneste krimboka jeg har valgt å inkludere i sommerlesningen 2017. Og det er spesielt fordi denne krimboken for meg er boka over alle andre krimbøker. Jeg har allerede laget en anmeldelse på den, som man kan se hvis du trykker på den her. Og det har blitt til den boka som jeg sammenligner all annen krim jeg leser med. Og det sier litt om hvor stor innvirkning denne boka hadde på meg. I boka følger man 2 personer, og deres historier flettes sammen på en syk og intrikat måte. Og så slenger du en litt grann krim oppå der igjen, så får du en helt utrolig god bok. Jeg kan ikke anbefale denne nok. Neste bok er Behold the Dreamers av Imbolo Mboe. Boka kom ut i 2016, jeg lyttet til lydbokutgaven, og den er ikke oversatt til norsk. Behold the Dreamers kan løst oversettes til Se opp for drømmerne. I boka følger man en familie fra Kamerun som jager etter den amerikanske drømmen. Drømmen om å bli noen og for å skape noe godt for fremtiden og for barna sine er noe av det som driver karakterene i boken. Boka er rå og ærlig, men også ganske morsom i sine skildringer om immigrantfamilien. Og den overrasket meg positivt. Jeg begynte å heie på alle karakterene de introduserte i boka, og jeg oppfatter perspektivet den er skrevet fra som veldig verdifullt. Det er ikke en side av historien man får høre så ofte. Det er immigrantens fortelling om søknader, om oppholdstillatelse og arbeid, og den skildrer hvor hard hverdagen kan være når du står alene i et fremmed land. Og drømmen er kanskje akkurat det, bare en drøm. Neste bok er Uglies av Scott Westerfeld, og den heter det samme på norsk. Det er en serie på 3 bøker, og jeg fløy gjennom de. Det gikk så fort. Boken er en dystopi som skildrer et samfunn der man er delt opp etter alder, og alt som betyr noe er hvor vakker man er. Og hvis man ikke er født vakker, så fikser man på det. Og hvis man er født vakker, så fikser man på det også, for å bli enda vakrere. Men det er ikke alle som tror på at den opererte virkeligheten er bedre enn den naturlige. Og hva skjer når man står imot samfunnets pålegg om operasjonen? Dette er en slags science fiction-bok. Hvis du likte Hunger Games eller Divergent, så er denne boken definitivt noe du kommer til å like. Neste bok er Cinder av Marissa Meyer. Det heter den samme på norsk. Det er en del av en serie på 4 bøker, hvorav den siste kom ut i fjor. Det er en slags gjenfortelling av Askepott, men den er absolutt ikke som noen annen gjenfortelling jeg noen gang har lest. Boken er lagt til en fremtid, der mennesker har bosatt seg på månen, og vi starter historien på jorda i det østlige samveldet. Nærmere bestemt, nye Beijing. Hovedpersonen i boka Cinder er en cyborg. Noen av kroppsdelene hennes er byttet ut med mekaniske. Dessverre så har cyborgs ikke de samme rettighetene som vanlige mennesker. En pest har spredd seg over jordkloden, og myndighetene har ingen kur for sykdommen. Når en i familien til Cinder blir smittet, velger familien å donere bort Cinder til forskning på en kur. Og selv har hun ingenting hun skulle ha sagt. Dette er den mest oppfinnsomme gjenfortellingen av Askepott-historien jeg noensinne har lest. Alle 4 bøker i serien er løst basert på eventyr. Det er Askepott i første, så er det Rødhette, tredje er Rapunzel, og 4. er Snøhvit. Eventyrene setter en fin ramme rundt fortellingen, men det er ikke sånn at du klarer å gjette hva som kommer til å skje, selv om du vet hvordan eventyret har blitt fortalt før. Det er en utholdelig spennende serie, og jeg driver og leser 4. og siste bok akkurat nå. Neste bok er en science fiction/fantasy bok, og den heter Red Queen av Victoria Aveyard. På norsk er den oversatt til Rød dronning, og jeg hørte på lydbokutgaven av denne boka. Det er foreløpig 3 bøker i serien, men jeg tror ikke den er helt ferdig med de 3 bøkene. Altså, boka har blitt beskrevet som Game of Thrones meets Katniss Everdeen, but with X-Men-like abilities. Så jeg mener, hvis du liker noe av det, så tror jeg kanskje at noe i boken kommer til å resonere med deg. Boken er satt til noe som ligner vår samtid med elektrisitet, fly, videokameraer, men det er en vesentlig forskjell. Samfunnet er delt i 2. Det er de som har rødt blod, og så er det de som har sølvblod.
Og disse med sølvblod er overlegne over de andre i samfunnet fordi de har evner. Disse kreftene er nesten alltid dødelige, og det gjør at de som har de blir fysisk mektigere enn resten av samfunnet. Men hva skjer når en rødblodig jente finner ut at hun også har sånne krefter? Jeg anbefaler denne boken på det varmeste. Jeg følte at dette var en skikkelig page-turner. Så har vi kommet til dagens siste bok. Det er en fantasy-roman av Stephanie Garber, og den heter Caraval. Caraval er stedet der alt kan skje, men alt er bare en forestilling. Under spillet er alt magisk, men så fort spillet er over, så blir det borte. Hovedpersonen Scarlett drømmer seg bort fra øya hun bor, og bestemoren har fortalt henne historier om Caraval. Alt Scarlett vil er å få delta på spillet en gang. Nå har faren arrangert et ekteskap for henne, og hun vet at dette er den aller siste muligheten hun har til å kunne bli med på Caraval. Og så får hun billettene i posten. Caraval er en fantasifull historie som drar deg gjennom en intens handling. Det mangler ikke på action, magi, kjærlighetsforviklinger, følelser og løgner. Det er umulig å vite hva som er ekte, og hva som er spill. Og det er noe av det som gjør denne boken så utrolig interessant. Det var de bøkene jeg har valgt ut som sommerlesing for 2017. Jeg er veldig interessert i å høre hva du har lest i sommer, og om du har noen gode forslag til meg. Har du lest noen av de bøkene jeg har anbefalt? Er du enig i mine anbefalinger? Bli med i samtalen under videoen på YouTube. Jeg vil igjen takke Firmo for at de sendte meg så fantastiske briller, og så ønsker jeg dere hell og lykke. Vi ses veldig snart. Ha det bra!